Vi kommet fram til tredje og siste del i en taleserie som vi har kalt for Spenninger. En liten reise gjennom første Korinterbrev. Så langt i denne serien så har vi hørt André Kjærsland og Markus Kvavik tale. Talene deres ligger tilgjengelig på YouTube-kanalen til Misjonskirka, hvis du har lyst til å gå inn og høre de. For litt siden så leste jeg en historie, og det var en historie om en ung mann, en student, som skulle møte en pastor. De to de skulle møtes på en kafé. De kjente ikke hverandre fra tidligere, men den unge mannen hadde invitert pastoren på en kopp kaffe. Studenten han var tidlig ute, og han satt og ventet da pastoren etter hvert kom inn i lokalet. Pastoren han setter seg ned ved bordet der den unge mannen sitter. De hilser kjapt, før studenten ser på pastoren med alvorlige øyne, og så sier han: «Jeg vil bare vite hva som teller. Jeg vil bare vite hva som teller. Ikke snakk til meg om religion. Styr for all del unna teologi. Bare kom til sakens kjerne. Ok. Hva er det viktigste? Hva er det viktigste?» fortsatte han. «Hva er det disse 1500 sidene egentlig handler om?» spurte han, mens han holdt opp en bibel. Navnet på den unge mannen det var Ian. Han var student ved et universitet i Canada, og han hadde mange spørsmål knyttet til kristen tro og liv. Spenninger, ja, det var rett og slett mange spenninger i livet til Ian. Ian fortalte videre at han hadde vokst opp i kirka. Han hadde tidligere hatt et ønske om å være med i tjeneste. Han hadde tatt forskjellige kurs, han hadde studert teologi og språk. Han hadde vært en del av den kristne kulturen. Men han hadde sluttet. Det stemte liksom ikke. Det stemte liksom ikke, sa han. Det var noe som ikke klaffet. Ian han tok en sup av kaffen sin, før han summerte hele sin frustrasjon opp i et enkelt spørsmål, og så sier han: «Hva er det? Hva er det som virkelig betyr noe? Hva er det? Hopp over alt rundt. Gå til kjernen. Fortell meg den delen som er viktig.» Spørsmålet det ble hengende i luften. Hva skulle pastoren si? Pastoren han kunne sagt noe om menigheten. Han kunne sagt noe om doktriner og læresetninger. Han kunne sitert et kjent bibelvers for han. Kanskje Salme 23, at Herren er min hyrde. Kanskje Den gylne regel. Men alt dette det virket rett og slett for lite. Fordi Ian, han ville ha det som virkelig betydde noe. Jeg vet ikke, men jeg tror det at mange mennesker i dag stiller samme spørsmål som Ian gjorde. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, og jeg vet ikke hvordan det er med dere, men jeg har i alle fall gjort det mange ganger. Og jeg tror det at mange mennesker i dag, de er opptatt av akkurat dette. Hva er det som virkelig betyr noe? Hva er det viktigste? Med to streker under svaret. Første Korinterbrev, som vi har sett nærmere på i denne taleserien, det er et brev hvor Paulus han tar for seg enormt mange spenninger. Paulus han irettesetter menighet og enkeltmennesker. Han forkynner nåde, håp og fellesskap. Han snakker om nådegaver, tjeneste og ikke minst kjærlighet. Men igjen, det viktigste. Hva er det som er det viktigste? I 1. Korinterbrev kapittel 15, da nærmer Paulus seg avslutning av brevet til korinterne. Kanskje er det sånn at Paulus her ønsker å oppsummere litt. Kanskje ønsker han å minne korinterne og oss på det viktigste. Paulus han skriver i alle fall fra vers 3. I kapittel 15, og der står det: «For først og fremst overga jeg dere det jeg selv har tatt imot.» Først og fremst, sier Paulus. Først og fremst, altså det som kommer nå, det må dere ikke glemme. Om dere skulle glemme alt annet, så husk det som kommer nå. Og så kommer det. Og så står det altså: «For først og fremst overga jeg dere det jeg selv har tatt imot.» At Kristus døde for våre synder etter skriftene, at han ble begravet, og at han sto opp på den tredje dag etter skriftene, og at han viste seg for Kefas, og deretter for de tolv.
Deretter viste han seg for mer enn 500 søsken på en gang. Av dem lever de fleste ennå, men noen er sovnet inn. Deretter viste han seg for Jakob, deretter for alle apostlene. Aller sist viste han seg for meg, jeg som bare er et ufullbårent foster. Hva er det som er det viktigste? Hva er det alt kommer tilbake til? Hva er det hele, på en måte hele Bibelen, hva er det hele den kristne tro er bygd på? Jo, det er korset. Det er det tomme korset. Det er oppstandelsen. Hverken mer eller mindre. Kristendom, det handler ikke om tradisjon. Kristendom, det handler ikke om kirke, prester, pastorer, bud og regler. Men kristentro, det kan kokes ned til en enkel ting. At Jesus lever. At Jesus lever, og han ønsker å møte deg. Han ønsker å møte meg. Det er den aller største spenningen. For en del år siden, på et amerikansk talkshow, så intervjuet den kristne forfatter Lee Strobel. Han intervjuet grunnlegger av Playboy-imperiet, Hugh Hefner. De to de møttes i Hefner sitt mansion, og Hefner han satt der i sin røde silkepyjamas, og så snakket de om tro. Det kom klart fram at Hefner han hadde ikke noen stor tro på Gud. Men så kom dette spørsmålet opp. Dette spørsmålet om oppstandelsen. Sto Jesus opp fra de døde? Og da svarer Hugh Hefner. Hvis vi hadde noen beviser som viste oss at Jesus kom tilbake fra de døde, så er det starten på en hel rekke av fallende dominobrikker som vil ta oss til helt fantastiske ting. Det vil blant annet sikre oss et liv etter døden og alle mulige andre ting vi håper er sanne. Selv Hugh Hefner visste det, at hvis Jesus sto opp fra de døde, hvis han er oppstandelsen og livet, ja, da faller alle dominobrikker på rett plass. Det sikrer oss et liv etter døden. Det sikrer oss et liv i evighet uten sykdom og død. Vi har et håp om å se våre kjære igjen. Og så har vi en frelser og en følgesvenn som følger med oss gjennom hele livet her på jord. Og dette, det kommer fra en mann som hele livet levde et sånt her «ta det mens du kan» liv. En mann som veltet seg i begjær, penger og luksus. Paulus, i 1. Korinterbrev kapittel 15, så lager Paulus en spenning i forhold til akkurat dette. I 1. Korinterbrev kapittel 15, vers 14, der skriver Paulus, «Men er ikke Kristus stått opp? Da er vårt budskap tom, og deres tro er også tom. Hvis det ikke er sant, hvis det ikke er sant at Jesus sto opp fra de døde, da er alt det vi driver med her meningsløst. Da burde vi alle sammen vært ute og gjort helt andre ting. Hvis det ikke er sant at Jesus sto opp fra de døde. Er ikke Kristus stått opp? Ja vel, da er budskapet vårt tomt, skriver Paulus. Men hvis det derimot er sant, hvis det derimot er sant at Jesus sto opp fra de døde, ja, da er det ingenting som er tristere enn Hugh Hefner og andre som har mistet den viktigste hensikten med livet. Spenninger. Spenninger. Hvis Jesus sto opp, ja, da er det starten på en hel rekke fantastiske ting. Hvis ikke Kristus er stått opp, da er budskapet vårt tomt. Jeg tror at Jesus sto opp fra de døde. Jeg tror at Jesus lever. Og da, mot avslutning, hva betyr det for oss? Hva betyr det for oss i dag at Jesus lever? Jo, det betyr blant annet at døden, din siste fiende, er slått. Paulus han sier i vers 2, den siste fienden som blir tilintetgjort, det er døden. Videre så sier Paulus, død, hvor er din brodd? Død, hvor er din seier? Ved Jesu oppstandelse, ja, så er døden overvunnet, troen på et evig liv. Og jeg tenker, for
et fantastisk budskap det for oss. Døden ikke slutten, men det heller en ny start i troen på Jesus. For en trøst, for et håp, for alle som savner sine kjære. En gang så skal vi ses igjen. Ved Jesu oppstandelse så synden sonet. Vi mennesker, vi feiler. Vi feiler, vi bommer på målet, rett som det Men de gode nyhetene, det evangeliet. Det nåde, og det tilgivelse for synd. I Romerbrevet 6:23 så sier Paulus, syndens lønn døden, men Guds nådegave, det evig liv i Kristus Jesus, vår Herre. Og til slutt, ved at Jesus lever, så har vi en følgesvenn som trofast. En som trofast gjennom alle livets faser og alle livets sesonger. En som sier at vi trenger ikke frykte. En som kommer med kjærlighet, en som kommer med fred. En som ser, og en som taler vår sak. Nåde være med dere. Og fred fra Gud, vår far, og Herren Jesus Kristus. Slik åpner Paulus alle sine brev. Og sånn har jeg lyst til å avslutte dagens tale. Hvorfor? Jo, fordi jeg tror. Jeg tror at Jesus lever. Og jeg tror at han møter oss nettopp med det. Han møter oss med nåde. Han møter oss med nåde. Han møter oss med fred i alle livets faser og alle livets sesonger. Skal vi be sammen? Himmelske far, jeg takker deg, Herre, for at vi kan få lov til å tro på deg. Takk for at du i din nåde du tar imot oss, akkurat sånn som vi Og takk, Jesus, for at du nær oss akkurat nå. Takk for at du nær alle de som nå sitter og ser på. Og må du fylle den enkelte, Herre, med din fred og din kjærlighet, Herre, i Jesu navn. Takk, Herre Jesus, for at du sto opp. Takk, Herre, for at du møter oss i dag. Takk for alt det som du har gitt oss, Herre. Takk deg for det, Jesus. Vi ber i Jesu navn. Amen.